Hva er det her der? Hva er det her er det? Men, god morgen. Yes, da er vi klare for en ny dag. Yippie! Balanse i begge bær er viktig. Da er det på tide å starte. Ny vetsut, så hva betyr det, dere? Kjenn på den, da. Da slipper jeg å fryse mer. Så let's check out om det faktisk går an å surfe, da. Så ses på stranda. Perfect. Skal virkelig kroppen min inni det lille hullet her. Der kommer den, der kommer den. Melle, melle, der forteller skipet går ut i øre, grønne tog ut på en snipp, snapp, snute. Du vant! Yes! The fish! Blup, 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 blup. Oh, behave! Yeah! Yeah, baby! Yeah! Kom tilbake da, Fox, kom tilbake. Gotcha! Så, da kan vi komme oss endelig i vannet. Så, se snart! For en økt, for en dag, for et vær, for noen morsomme bølger. Men nå er jeg faktisk så sliten at jeg greier ikke engang å holde kamera. Armene er bare helt game over, så hva med å spinne og se om Maria kanskje har våknet? Oi. Så vi spinner videre, ser om Maria er her. Ta-da! Good morning. Good morning, my love! God morgen, god morgen! Hæ? God morgen! Velkommen hjem, skulle jeg til å si. Jeg tror jeg er like blå i øya som det du er. Nei, jeg leder litt, da. Jeg er litt trøtt. Du har fått nye øyne i fer. Ja. Ja, der kom det. Ta-da! Ja, nå var på tide med en liten opppussing.
Er du klar for sist? Du må ikke zoome så veldig tett igjen, for jeg har ikke sminke på meg. Ok. Er du klar for siste dag i månedens pokertournamentet? Ja. Får jeg ett finalebord til, så går jeg opp på tredje. Åh, da må det på finalebordet. Ja, men jeg var jo veldig nærme i går igjen, så røyker jeg på 15 da. Det var litt sånn dumt. I dag er dagen, vet du. Tror du? Jeg er helt sikker. Jeg har hatt en sånn tørr uke da. Jeg gjorde det kjempebra i den andre store turneringen også, men uka har egentlig vært ganske tørr. Så du driver og forbereder deg, da? Lader opp? Lader opp, hele tiden. Yes! Nei, jeg skal ikke forstyrre deg mer, da. The pain in the ass is gone. Whoops. Houston, we have a problem. Maria, elskling, hvor er du? Med bilnøkkeren. Ah, kjekk da. Thank you. Bye bye. Ah, kjekk da. Så da kan vi endelig dra hjem, vet du. Så da kan vi si ses i morgen. Ha det bra.